Velkommen til en ny episode av Pengepodden og til en diskusjon om kvalitetsaksjer. Og velkommen til deg, Arne Magnus Lorentzen Ulland, privatinvestor. Takk for det. Og velkommen til deg, Roger. Takk for det. Aksjeanalytiker her hos oss i Nordnet. Og mitt navn Bjørn Erik Settem. I mars så hadde vi besøk i Pengepodden av First-forvalter Thomas Nilsen, hvor Thomas og Roger presenterte tre ulike favorittaksjer hver, som de mente var gode kvalitetsselskaper. Og denne seansen fikk vi så gode tilbakemeldinger på at vi vil gjøre noe lignende nå, men denne gangen med amerikanske aksjer og med deg som gjest, Arne. Ja. Så kan ikke du starte med å fortelle om hvem du er? Du har vært her i Pengepodden før, men det ikke sikkert alle som har fått med seg denne episoden. Nei, det nok sant det. Så jeg vil bare si hei alle sammen, og takk for sist for de som hørte på denne episoden. Så mitt navn Arne, jeg kaller meg Stockles på sosiale medier. 30 år, fra Brønnøysund i Nordland, gift, bor her i Oslo, og har mastergrad i finans fra NHH. Og så hadde jeg et kort opphold i fjor som aksjeanalytiker, midt i IPO-boomen, men nå jobber jeg som forretningsrådgiver i Assets, hvor jeg driver på med produktutvikling med fintech, lager bedriftsanalyseverktøy og mye automatisering. Jeg har investert i cirka 12 år og fokuserer i min investeringsstrategi mye på kvalitet og spesielt robusthet. Og en grunn til at jeg liker kvalitet at jeg synes det like mye et mindset som en måte å screen aksjer på, men det skal vi sikkert snakke mer om etterpå. Absolutt. Og du har vært kunde i Nordnet i mange år, og vært veldig aktiv på Shareville før, men litt mindre aktiv nå har jeg sett. Og tidligere så delte du også porteføljen din på Shareville, det har du også sluttet med. Mm. Hvorfor det? Ja, det stemte. Ja, jeg var vel en av de første beta-brukerne faktisk på Shareville, en av de første 100. Og når jeg sluttet så hadde jeg vel rundt 2500 investorer som fulgte med. Men jeg sluttet av to ting. Det ene var jo at jeg faktisk funnet en privat gruppe, faktisk noen fra Shareville, som jeg sitter og diskuterer med, så jeg får fylt det behovet der. Og så er det jo det at når man begynner å få følgere, som typisk, det er jo liksom litt av greia med sosiale medier, når du får masse følgere, så blir det masse spørsmål, så blir det fort en tidstyv i hverdagen. Så jeg har rett og slett funnet ut at jeg vil allokere tiden min på en litt annen måte. Og jeg kan nevne at denne Pengepodden-episoden her også blir sendt som video på vår YouTube-kanal. Det er fordi vi skal vise en del foiler underveis. Så bare søk på Nordnet på YouTube, så finner du denne episoden her. Og dere to er jo begge to selv erklærte kvalitetsinvestorer. Det vil si at dere foretrekker selskaper med høy og stabil avkastning på egenkapitalen, og gjerne med lav gjeldsgrad. Men dere har valgt å investere i relativt ulike selskaper. Det skal vi snakke om i fortsettelsen her. Og nå skal vi først diskutere hva dere mener med kvalitetsaksjer. Og så i del 2 skal dere presentere tre av deres favorittselskaper, der dere skal argumentere hvorfor dette er kvalitetsselskaper. Arne, du har valgt Visa, Pepsi og Google. Mm. Og Roger, du har valgt Berkshire, selvfølgelig. Og et mindre kjent selskap, Enphase Energy og videogaming-selskapet Take-Two Interactive. Så det skal bli spennende å høre hvorfor dere har valgt ut akkurat disse. Men først, for dere som ikke helt vet hva kvalitetsaksjer er, så er det visse egenskaper som kvalitetsaksjer kjennetegnes av. Og da er det naturlig å gå til verdens største indeksleverandør, som har ulike faktorindekser, som er underindekser av MSCI World Index, som er da det mest brukte verdensindeksen. Og en av disse faktorindeksene heter MSCI World Quality Index. Og der har MSCI valgt ut rundt 300 av rundt 1500 selskaper som verdensindeksen består av. De 300 selskapene som skårer best på tre kriterier som de mener definerer kvalitet. Det er langsiktig høy avkastning på egenkapitalen, og så er det at selskapet har lav gjeldsgrad, og så er det at de har en stabil inntjeningsvekst over lang tid. Og som også denne grafen her viser, så har denne Quality World Indexen gitt meravkastning i mange år, både på 3, 5,
10 år, og faktisk siden oppstart i 1994, så har den gitt betydelig meravkastning i forhold til den brede verdensindeksen. Men det siste året så har den gitt litt mindre avkastning. Har dere noen forklaring på hvorfor det har snudd fra langsiktig meravkastning og nå til kortsiktig mindreavkastning? Er det så enkelt som at rentene har steget, og da gjør kvalitetsaksjer det ofte dårligere? Jeg tror det er to ting. Det ene er jo at når det er storm, så selger folk aksjer, uavhengig av hvordan type aksjer det er. Både dårlige og gode selskap blir solgt. Og så er jeg jo enig i at når det gjelder det her med verdi, så jeg tror jo at de selskapene som er såkalte verdiaksjer, de gjør det jo bedre ofte når renta stiger, bare fordi at de forventer til å tjene penger relativt nært i tid, og da blir ikke renta på, så sterk på de type aksjene. Mm. Så ja, det er egentlig mitt svar at det er bare sånn med kortsiktig, så blir alt solgt egentlig. Mm. For mitt ståsted så er det jo min approach er det at vi lever jo i en absolutt verden. Sånn at på et eller annet tidspunkt, altså vi har jo selskaper som Apple for eksempel som er helt der oppe, på et tidspunkt så kan du ikke bli større, husk på det. Så jeg tror som markedet generelt kanskje har litt for høye forventninger til noen av de store gigantene, og det er fordi at de etter mitt skjønn mest sannsynlig nådd taket, og det er jo litt av dilemmaet. Altså fordelen med for eksempel indeksforvaltning er jo det at du får jo med deg verdiskapninger i samfunnet, men det er klart at jo større selskap blir, jo mer vekter da indeksen. Sant? Og på et tidspunkt så stopper det. Sånn er det for enhver business. Det er veldig få forunt å komme opp på nivå som Apple. Basically så er det bare et selskap kan være der oppe over tid. Sånn er det. Det er en pyramide vi lever i. Og kanskje vi er der nå. Derfor så får disse kvalitetsindeksen litt mer på pukkelen nå når det stormer. Altså var jo kvalitetsaksjer dyr fra før. De er veldig gode, men de var dyr i 2021 også. Så det gir mening at de fikk en reversering de også. For som det fremgår her også av fundamentale nøkketall, så ser du at PE-verdiene på den kvalitetsindeksen ligger litt over den generelle verdensindeksen. Nå ligger forward PE på 16,6 for World Quality Index mot knappe 14 for verdensindeksen. Så det er en litt tilt mot vekstaksjer, altså mot selskaper som forventes å vokse mer enn markedet. Og også på prisbokverdien, der er det veldig stor forskjell. Der er prisbok på World Quality Index er på over 5, mens prisbok på verdensindeksen er vel på rundt 2,5 i øyeblikket. Men det som er greia her, altså det vi lever jo i en sånn dynamisk verden, altså noen av de selskapene som er i den ene kategorien, de hopper opp i en annen kategori plutselig, ikke vel, og så tar over stafettpinnen for de andre. Det er jo det som er fordelen med indeksene, altså de er enkelt satt sammen, og da er det også relativt enkelt å si hva utfallet og blir. Mm. En langt mer kjent faktor er jo den verdifaktoren, og den har jo gjort det dårlig nå siden finanskrisen, så har jo verdiaksjer underprestert i forhold til indeksen og i forhold til vekstaksjer, som har vært veldig i medvind og fått stor drahjelp fra mange år med fallende rente. Men faktisk kvalitetsaksjeindeksen, den har hatt veldig stabil meravkastning, og det kan synes litt rart, for at standardavviket er omtrent på det generelle markedet, og det er mye derfor at vi er såpass opptatt av disse kvalitetsaksjene, for det kan nesten se ut som det er en gratis lunsj her, at du får både i pose og sekk, du kan få litt høyere avkastning, og men til markedets risiko. Mm. Da må vi bare slå det ned med en gang. Det finnes ingen gratis lunsj, Bjørn Eik. Ja, du må være tålmodig. Det er vel den som er problemet med det her. Du må være relativt tålmodig for å sitte, for å få den lunsjen med kvalitetsaksjer. Det er spare lunsjen til slutt. Ja, ikke sant. Så, ja, men, og vi kan også nevne, tok med de 10 største selskapene i denne World Quality Index, og der er jo Apple på topp, som den også er i verdensindeksen, og så er jo Microsoft nummer 2, Johnson & Johnson,
United Health Group, som at selskapet ikke har hørt om, men som har knallsterk langsiktig avkastning, så jeg. På neste plass, og så jo Alphabet, altså Google og Meta, Facebook, Visa, Nvidia og Nestle. Det jo velkjente selskap der, blant verdens største alle sammen. Absolutt. Så, og noen av de her skal vi også snakke om etterpå. Så skal vi snakke litt om hva dere, hvordan dere definerer kvalitet. Og nå så vi MSCI, verdens største indeksleverandør, sin definisjon av kvalitet. Samsvarer den med din definisjon? Det er likhet, da. Det er det. Jeg tenkte faktisk at vi kunne ta en reise gjennom kvalitetsbegrepet, for det består av såpass mye. Så hvis vi starter med det første punktet som står på sliden her, at det er jo en sammenheng mellom kvalitet og robusthet, og den har vært kjent i mange tusen år. For eksempel, når man bygde et hus, og det var bygd av noen med øye for kvalitet, så når stormen kom, når det var uvær, så var det jo de husene som sto igjen, mens de andre falt. Og det er det jeg har vist på bildet der, at, og det jeg prøver å si her er jo at kvalitet og robusthet, det er en ting vi vet har vært linket til hverandre i mange, mange tusen år. Ingen overraskning der. Så har du punkt to, det er jo faktisk at kvalitet er udefinerbart, og det består av noe ekstra. Det er jo en bok her som jeg har vist på sliden, som heter Zen and the Art of Motorcycle Maintenance. Og det er jo en bok som er skrevet på 70-tallet av Robert Peirce-Sigg, og det er egentlig bibelen for mange kvalitetsinvestorer, den rett og slett, det er egentlig en filosofisk reise om kvalitetsbegrepet. Og konklusjonen i den boka, det er rett og slett at kvalitet kan ikke defineres på forhånd, men kun i etterkant. Og det han sier er at dynamic quality cannot be defined, it can only be understood intellectually through the use of analogy. Sagt på en mye enklere måte, så er det at kvalitet er grunnen til at man vet at en bok er god, eller at et musikkstykke er vakkert. Rett og slett fordi, for det er jo noe magisk med at alle i verden på en måte er enige om at Harry Potter er gode bøker. Og det er jo rett og slett bare at det har veldig høy kvalitet. Og poenget, kvalitet kan kun bli forstått ved sammenligning. Og det er, synes jeg, et veldig interessant poeng når man driver og holder på med det, kvantifisering og ETF-er. Og bare så det er sagt, så er jo en av mine favorittinvestorer, Nick Sleep i Nomad Investment Partnership. Han var jo, det her var favorittboka hans. Og det er et fantastisk kvalitetsfond som ble solgt, eller stengt. Og de klarte 18% avkastning i 13 år. Det her er definitivt en bok som jeg anbefaler for både amatører og profesjonelle, men den er litt vanskelig. Men man kan få mye visdom ut av den. Jeg fikk den for eksempel av mamma. Hun leste den da hun var 20 år. Jeg fikk den da jeg ble 20 år, og jeg tenker å gi mine barn den når de blir 20 år. For jeg synes det er en såpass god og øyeåpning for mange. Stille høye krav til... Ja, det blir litt høye krav, men vi får se hvordan det går. Så kan vi gå videre til punkt tre, da, som er akademia. Når vi begynner litt med det her med faktorinvestering og sånn, og i forhold til kvalitet, da, så var det at Eugene Fama, som var en forsker på 90-tallet, han laget jo denne trefaktormodellen. Vi er jo kjent med det her verdi, vekst og størrelse, den kommer jo derfra. Og så la han på to faktorer etter hvert, som er lønnsomhet og investeringshyppighet. Og det er på en måte der denne linken mellom kvalitet og lønnsomhet kom inn fra akademisk perspektiv. Men så er det jo sånn at det er bare for å få sagt det, så vekst, det er bare de som har liten forskjell mellom markedspris og bokført verdi. Altså verdi er omvendt. Altså verdi er bare de som har liten forskjell mellom markedsverdi og bokført verdi, og vekst motsatt. Så det sier ingenting om noe er billig egentlig. Det er bare akkurat den måten å måle ting på, så blir ting stilt på den måten, kategorisert på den måten. Ja, så kan vi kanskje gå til måten jeg definerer kvalitet på, eller mine regler, for det er jo egentlig bare det man kan gjøre. Mm. Og her ser vi jo lista opp et par punkter. Jeg er veldig opptatt av for eksempel at det skal være gode konkurransefortrinn, eller på det som amerikansk heter moat. Så anti-fragility, det betyr jo egentlig bare at det skal være stabil drift i hele markedssyklusen. Både når renta går opp, når det går ned, så skal de selge produktene sine, og at det er ikke sånn at det bare stopper plutselig fordi renta går opp. At folk vil ha det egentlig hele tiden. Og så må det være en ledelse med et langsiktig syn, og da ofte at de snakker om år og ikke kvartal, og så er det veldig bra at de nevner kontantstrøm og den type ting, og ikke bare, og det er jo Kone et veldig godt eksempel på, de sier jo det så mange ganger at investorene, analytikerne bare rister på hodet, fordi de får ikke noe gode kvartalsestimat. Så må det være enkelt å forstå. Det er viktig for meg at det skal være enkelt å forstå hva selskapet gjør, men at fremtidsutsiktene er relativt enkel å estimere og ha en idé om.
Skal være lønnsom drift, og da ser jeg kun på høy avkastning på investert kapital, ikke på den du viste på ROE, altså avkastning på egenkapital, og det fordi at du kan ta opp så mye gjeld du vil og påvirke det, det tallet. Men hvis du tar investert kapital, så er gjelda inkludert der, og derfor kan du liksom ikke lure av lønnsomheten. Og så er det jo vekst veldig viktig. Det må være økende inntjening per aksje, og fri kontantstrøm per aksje skal gå opp over tid. Det er jo litt det samme som du sa også, stabil inntjening. Og det er jo bare fordi at det er veldig bra at du er lønnsom og stabil, men hvis du ikke vokser, så blir det ikke skapt noe mer verdier. Og det er liksom essensielt når man investerer i aksjer. Så må det være god kapitalallokering med hensyn på utbytte. Det må tilbake i kjøp. Jeg vil jo at de skal kjøpe aksjer når det er billig, og ikke når det er dyrt. Veldig mange som selskap som er veldig glad i å kjøpe når det er dyrt og ikke billig. Og så hvis de har en utbyttepolicy, så skal det være stabilt, og de skal øke over tid, ikke fram og tilbake på amerikanske aksjer, vel å merke. Og lav belåningsgrad. Og summen av alt det her er det jeg kaller kvalitetstriangelet på høyre sida her, som består av tre sider, og alle de må være møtt for at jeg skal kalle det kvalitet, egentlig. Mm. Interessant. Så du er glad i foiler og i tekst, så du har en foil til? Jeg har en foil til, og det har med statistikk å gjøre, egentlig. Men jeg skal ikke gjøre det så avansert, men det er, jeg synes jo at statistikk er veldig viktig, og at det her med riktig pris, for det er jo veldig mange som snakker om at det skal være riktig pris på aksjer, og jeg synes jo man skal ha respekt for statistikk, og fordi man mye i naturen fordeler seg på en normalfordel måte. Du ser de vektene, det her er en normalfordel måte egentlig, at du har det mest sannsynlige. For eksempel at vektene blir brukt på, det står vel 60 kilo, og så det nest mest sannsynlige er vel at det er en 50-70, og så har du det som er mindre sannsynlig. Og det er egentlig på lik linje prisen på en aksje kan være tilsvarende. Du ser den grafen til høyre, at du har en forventet pris kanskje på 216, men hvis du varierer litt på modellen, hvis du varierer litt på ulike ting, så får du kanskje 200 eller 220. Så poenget mitt er at punktestimat, og det er en grunnleggende ting i statistikk, at man skal være litt forsiktig med punktestimat og si at noe er eksakt 100 kroner, men det er bedre å bruke intervall, at det er kanskje et riktig pris et sted mellom 95 og 105. Fordi da er man mye mer ydmyk, og du forstår at tall kan variere litt. Men og så når det gjelder det her om overbetaling, det er jo sånn typisk kvalitet, folk spørsmål at du betaler for mye for kvalitet, men stort sett mener jeg at det er verre å miste toget enn å betale litt for mye for å få billett på toget. Samtidig så er det jo at denne riktige prisen tar jo folk ofte feil av. Så det er på en måte mitt syn på det her med riktig pris og intrinsic value og fair value, egentlig. Ofte er vel kanskje alltid? Ja, jeg vil si alltid, stort sett. Og jeg mener det er veldig god poeng for til syvende og sist. Og det er jo derfor, for vi har jo sånn indirekte, så har vi jo veldig mye fellestrekk i måte å tenke på. Når det kommer til kvalitet, jeg skal jo ikke bruke lang tid på, og det er godt mulig at det er min tur allerede nå. Ja, du kan godt kjøre i gang, for akkurat det siste punktet der er jo interessant, for at i den tidlige karrieren til din helt i hvert fall, Warren Buffett, så var han veldig opptatt av å kjøpe selskapet billig. Ja, ja. Men så har han da snudd i godt voksen alder. Fortell kort om det. Ja, absolutt, og det er jo klart at Buffett er jo lært opp av sin, altså det som hans læremester Benjamin Graham. Han har jo skrevet denne boka som veldig mange av våre seerlyttere har hørt om, den intelligente investor. Men det handler jo om å hele tiden regne på hva ting er verdt, og så kan du få det billigere. Men typisk sånne situasjoner, når du kjøper billig selskaper på den metodikken, så er det egentlig selskapet som er døende. Enten er de døde, altså. Og da må du kjøpe de billige, så kanskje prøve å avvikle og selge de. Men det er ikke nøkkelen, altså. Nøkkelen som investor, og det er å ta del av verdiskapning i verden, og da må du være med på det som kalles for compound interest. Være i vinnerselskapet. Selskapet som, og da kommer jeg tilbake til min filosofi, som er Buffett sin filosofi, jeg prøver å kopiere. Og så han er veldig inspirert av Philip Fisher. Og da kommer jeg tilbake til at du må følge denne organismen. Da kommer jeg tilbake til kvalitet. Kvalitet, du kan ikke si at noen er kvalitet, men du kan si i ettertid. Men du kan se tegn på at noen enkeltpersoner eller enkeltselskapet eller noen har kvalitet i seg. Og så er det jo bare som klarer du å ha steier evne til som å vinne en konkurranse. For det er jo derfor. La det være sagt, jeg kan jo skytte inn det at jeg tror de færreste tror jeg vet hvor mange selskaper det finnes i verden. Men på børs er det børsnotert er det plass mellom 40 og 50 000 selskaper. Noe den duren. Men kanskje det er så mye som 400-500 millioner selskaper i verden.
så skjønner jeg at de vi ser som det settes pris på hver dag på børsen, det er bare en brøkdel av de. Så konkurransen der ute er knallhard. Og gulroten, eller den som kan bli best i sin nisje, oppsiden er jo enorm. Altså, de tar alt, mens de aller fleste bare brenner kapitalen. Og da kommer vi tilbake til denne begrepet som en kjent skikkelse i norsk finans, altså betalende, til å si alt går i null, sier han. Og han har jo helt rett i det. Og det er jo fordi at for de aller fleste, de går i null før de klarer å generere noe som helst ut til selskapene. Derfor er det ekstremt viktig å ha et forhold til kvalitet og hvordan du måler det. Jeg er helt enig i det. Du kan ikke sette to streker under svar. Det er ikke tall, men du må se hvordan en organisme, jeg ser på selskapet, organisme utvikler seg. Ja, jeg skal bare legge på det at vi har jo på en måte blitt lært opp fra skolen at man skal ha to strekk under svar med algebra, så jeg tror jo det har litt med grunnen til at man er så opptatt av at hvis en aksje går til 100, så skal du kjøpe den på 90, og hvis den går plutselig drar til 50, så er man jo mer opptatt av å kjøpe den på 40 enn 47. Det er bare sånne type ting med at det skal være runde tall, og det skal være to strekk under svar, men hvis du tenker over det, hvorfor er det viktig å kjøpe en aksje etter 45 og ikke 47? Det er ingen logikk bak det. Men det er bare en sånn type mental måte man forholder seg til pris på i verden, egentlig. Ja, og da er det for eksakt vitenskap til mer filosofiske betraktninger som kanskje er nøkkelen. En mix av det tror jeg er veldig bra som investor å ha. Sant, Roger? Litt mer om din definisjon av kvalitet? Ja, altså til syvende og sist, og det er klart, nå skal jeg ikke bruke lang tid på dette, for dette, vi hadde jo en flott podcast med Thomas Nilsen, hvor jeg jo som brukte litt mer tid på det. Nå er det jo vår gjest, Arne, som skal skinne i dag, og det er egentlig handler for kvalitet for meg. Jeg er opptatt av at det er et selskap som produserer noe, da fortsatt mer effektivt, at de er bedre på å produsere noe, en vare eller tjeneste som verden trenger, som gjør verden bedre. Og da er plutselig, altså hvis jeg finner et sånt selskap som jeg, og det betyr at de har en ambisjon eller en visjon om å gjøre et produkt enda mer effektivt, billigere og lett tilgjengelig for alle, få ned egentlig det inflasjonspresset som er der. Da kommer jeg tilbake, jeg er nødt til å skytte inn dette, og dette er jo en digresjon da, men Buffett, min store helt, han sa jo, husk på det, alle som er født i vestlig verden, de er rikere enn Rockefeller noen gang var. For han hadde bare mye av ting han ikke kan bruke, altså penger. Han kunne ikke kjøpe noen varer eller tjeneste, enten flere hester eller hva det måtte være. I dag har vi det, sant? Så hele tiden, produkter som faktisk gjør at levestandarden i verden blir bedre. Så det er, verden til bedre sted, det er jo som veldig forankret i min filosofi, og jeg linker det ut til kvalitet. Og da kommer du tilbake til det at gjør verden til bedre sted, og verdi knytter jeg utelukkende opp til begrepet integritet. Og det er det, er du til å stole på selv i dårligste tider, for det er jo det du vil ha, du vil omgås personer, du vil være i et land, du vil være i et selskap, du vil være med din investor en plass hvor du kan stole på de du omgås med, så verdiintegritet er veldig sterkt linket i meg, og nå skal ikke jeg gjøre det mer komplekst enn det, og så er det det med å tenke bildet, og det er det med å tenke bildet, og det er jo noe som er kanskje litt naturgitt. Vi, til syvende og sist, altså folk har forskjellig intelligensform, folk har forskjellig personlighetstype. Du er opptatt av å vite hva du er sterk på, og vite hva du er svak på. Hele tiden prøve å forbedre det du er svak på, og utnytte det du er sterk på. Men i alle fall for mitt vedkommende, så er jeg veldig glad i tenkebildet. Det gjør jo noe mye enklere å huske ting på. Så jeg prøver jo hele tiden som aksjeeier å tenke i bildet. Også. Da vil jeg visualisere meg selv som at jeg deler i en bedrift. Altså, du tenker opp for deg som jeg gjør. Og da får du litt, kanskje litt mer sånn nyansert innblikk i et selskapsbusiness. Men nok en gang, dette er bare en måte som jeg har, altså, jeg har kommet inn i den gata, og det er fordi at jeg fotfølger Warren Buffett, så jeg er egentlig bare en copycat, for å si det rett ut. Og jeg tror det faktisk er noe som passer for de aller fleste, tror jeg da. For det er lett forståelig. Og så er det faktisk litt artig. Det er litt gøy å ha en litt annen input enn bare det å sette to streker under et svar som vi er inne på. Så, men Arne, jeg tror vi har veldig mye... Jeg tror vi har veldig, veldig like strategi. Det du første sa der er jo for at de selskapene som lager ting som skaper verdi for verden, det er utrolig viktig, fordi det som skjer da er jo at når inflasjonen går opp, så kan de øke prisene sine litt, og folk kjøper det, og leverandørene synes det er greit, og de har såpass god makt, og de har den integriteten til at de vet at de, når det er leverandøren, når man vet at man øker priserne, så vet leverandøren at ok, han gjør det ikke for å plage meg, det er greit, vi har et veldig godt samarbeid, og vi kommer til å gjøre det her i mange 10 år.
Mens andre selskap, når du tar opp prisen, så bare går de til en annen leverandør, så er det ferdig. Mm. Og det er jo det som heter borrowed mot borrowed konkurransefortrinn. Jeg vil jo si at PayPal har gjort mye av det her i det siste, hvor de har til og med, jeg tror de har gitt en avgift til kunder som har en inaktiv konto. Og du ser jo nå, nå er det jo totalstorm i PayPal, og det er jo litt det der greia at de har, denne integriteten begynner man å tvile på, og da, da forsvinner investorene, og da kommer konkurrentene og tar opp markedsandel. Ja. Da skal vi straks over til enkeltselskaper her, men Arne, du var jo på besøk hos oss i Pengepodden i januar 2020. For øvrig, en av de episoderne som mest lyttet til, den heter «Slik lager du en robust utbytteportefølje». Så hvis du søker på det, «Slik lager du en robust utbytteportefølje» i din podcastspiller, så finner du den episoden med Arne. Men den gang så var du en uttalt utbytteinvestor. Det var, du nevnte ordet kvalitetsaksjer da også, men da var det utbytteaksjer som du snakket mest om. Så har du endret på investeringsstrategien din de siste 2,5 årene? Jeg vil jo si at mye er likt i den forstand at jeg tror jeg nevnte at utbytte ikke er gratis, og så sa jeg til DN også for ikke så lenge siden, samt at analysen er helt lik at du starter med en drift, du ser på lønnsomhet, og så avslutter du med verdivurderingen. Så den er helt lik egentlig. Men det som har endret seg er vel kanskje at jeg fant ut at jeg burde være mindre rigid på utbytte, rett og slett fordi at det finnes såpass mange gode selskap der i verden som ikke betaler utbytte, og fjerner de fra mitt univers da, bare fordi at de velger å allokere kapitalen, enten for eksempel reinvestere selskapet, i stedet for å gi det til aksjonærene. Det gir på en måte, det er litt en rar måte å tenke på når målet er totalavkastning, så egentlig er det det som har skjedd mest. Og så er jeg fortsatt glad i utbytte, men det må gi mening fra et operativt perspektiv. For eksempel, mange unngår jo Berkshire fordi at de ikke betaler utbytte, og det er litt sånn, du har verdens beste investor som driver å reinvestere kapitalen, og du nekter å la han gjøre det, fordi at du skal ha de 3-4%. Det er noe logikkbrudd der som er litt rart. Og vi kom inn på Berkshire. Jeg kaller det jo kanskje verdens største cash-maskin, altså cash cow. Men ja, det er helt riktig. Det er jo allokering av kapitalen, den går ikke ut i utbytte, men den er gjort fornuftig investert i andre selskaper. Mm. Og i den artikkelen i Dagens Næringsliv forrige uke, hvor du var intervjuet, veldig bra intervju forresten, da var jo han forvalteren i Fondsfinans utbytte, også intervjuet. Han har også vært i Pengepodden her, og han gjorde også et poeng ut av at det var ikke alle selskapene i hans utbyttefond som nødvendigvis ga så store utbytter. Han også snakket varmt om det kvalitetsbegrepet. Da. For det er klart at hvis selskapet har mange gode prosjekt å investere på overskudd i, så kan det være bedre og gjøre det enn å betale ut utbytte til aksjonærene. Absolutt. Da skal vi gå over på enkeltselskaper. Og jeg har spurt dere å få hjemmelekse og trekke frem tre av deres favorittaksjer på den amerikanske børsen. Og du, Arne, starter med Visa. Vi har en foil her som viser noen nøkkeltall. Det er for så vidt ikke meningen at alle skal se de nøkkeltallene. Du kan se de på YouTube etterpå. Vi legger også ut disse foilene her på Nordnet-bloggen, hvor denne podcasten publiseres. Men Visa har jo vært et bra sted å være investert i mange år. Siste 5 år så har aksjen gitt en akkumulert avkastning på 77% i amerikanske dollar. I norske kroner så er det litt over 100% siden kronekursen har svekket seg. Til sammenligning da, så har den brede amerikanske aksjeindeksen S&P 500 gitt rundt 40% totalavkastning de siste 5 årene, mens Nasdaq 100, altså den vekst- og teknologidominerte indeksen i USA, har gitt nesten det dobbelte, 77% totalavkastning de siste 5 år. Så hvorfor mener du at Visa er et veldig godt kvalitetsselskap? Ja, man ser det jo litt fra grafen og de tallene her, men jeg har listet et par punkter. Så det ene er jo at Visa ble jo etablert i 1958, og de er jo et veldig, veldig stort selskap. De er markedsledende innenfor de er et betalingsselskap, og de deler jo det her markedet med sin lillebror Mastercard, som har mer vekst, men mindre lønnsomhet. Visa, de tjener jo penger hver gang noen bruker kort, uavhengig om det er kredit, debit eller at man betaler via mobil.
Og de drar jo nytte av det her som heter nettverkseffekten, og det er jo da, nå er vi tilbake til konkurransefortrinn og moat, og det er jo rett og slett at desto flere som aksepterer kortene til Visa, desto sterkere blir den her effekten, og desto vanskeligere blir det egentlig å gå inn i det markedet her, og enkelt er jo bare dra på ferie en plass hvor det er litt lite turister, og så prøve å betale med noe annet enn Visa, da sier de jo bare, sorry, we don't support this. Og det viser jo bare litt den nettverkseffekten egentlig med Visa. Og så er det jo verdt å merke seg at Visa hadde i 2021 dobbelt så mange transaksjoner som Mastercard, for det er jo mange som spør, hva skal man velge av de her to? Jeg synes jo de her to er fantastiske begge to, men Visa er nok et litt mer lønnsomt selskap per nå, enn sin lillebror. Og så ser vi jo egentlig på nøkkeltallene i sliden, at det her Visa er jo et helt eksepsjonelt selskap, fordi at de vokser to siffra, og det har de gjort over mange år, samtidig, og det er jo både på inntektssteget, men også på at du får den her frie kontantstrømmen da, som er på en måte når du har trukket fra alt, og du bare kan bruke penger som du vil, så vokser den også veldig mye, og det er jo det man vil som investor egentlig. Og de har jo helt latterlig god lønnsomhet. Du ser jo en avkastning på investert kapital på godt over 25, over mange, mange år. Det er det ikke mange selskap som klarer å holde i den her ekstreme konkurransepreget markedet. Og så er det jo... Jeg kan bare skytte inn, i alle fall ikke norsk havbruksnæring. Nei, det... For det er helt rett, altså dette er jo en ekstrem avkastning på... Ja. Ja, den er helt... Og spesielt når du har den størrelsen, at du klarer å skape så god lønnsomhet over tid, og klarer å vokse så mye. Det, men vi går tilbake. Vi har to selskap hvor du har det her karakteristikkene. Men det rir jo på denne bølgen da, fra cash til digitale payments, og det var jo bare et par år siden egentlig at vi begynte å betale mer digitale payments i verden enn cash. Så, og det er jo liksom, i Norge så tror vi jo at hele verden betaler med kort, og at, men det er jo stort sett, du trenger jo bare å reise et lite stykke, et par timer, så ser man at det er veldig mye cashbetaling som blir gjort, og det er jo det som på en måte er, så derfor jeg tror det er veldig mye potensiale fortsatt over mange ti år i det selskapet her. Mm. Roger, du har ikke Visa i din kvalitetsportefølje, har du det? Nei, det kan jeg, men han kunne jo godt vært det. Jeg vil bare ta min take på det. La det være sagt, altså Visa er jo bygd på det begrepet integritet. Mm. Altså, de kan beholde den posisjonen så fremt de klarer å opprettholde sin integritet. Det er jo klart en ekstrem avkastning. Og det som typisk skjer når noen klarer å holde så stor avkastning, det kommer konkurrenter. Det er jo mange som ønsker å disruptere det. Sant? Og det er jo mye snakk om kryptovaluta og alt sånt, men det er klart at alle de som sitter der med i kryptospace, de ser jo på, kan vi ta knekken på Visa, Mastercard, ikke vel? Sånn at, så de er jo, når du kommer tilbake til det med moat, altså beskyttelsesevne, i Visas tilfelle, Mastercards handler alt om integritet. Det er de sin voldgrav. Og da kommer det til integritet i forhold til du som politiker eller hele systemet. Vi tar et eksempelvis, for eksempel når Norwegian, et kjent selskap her hjemme, altså når du kjøper en billett hos Norwegian, så er du er innviklet hos de kortselskapene. Og hvis altså de går jo god for sine underleverandører, ikke vel? Så dette her hører ihop. Så det er viktig å forstå det at det som er utfordringer til Visa Mastercard, det er det at det er mange som ønsker å ta businessen sin. Og på et eller annet tidspunkt, så er ikke jeg i tvil, noen kommer til å bryte barrieren med å ta de. Men det er ingen quick fix. Da kommer jeg tilbake til denne, hvordan du skal måle egentlig det som kalles et virkelig robustheten til selskap. For det første, en disruptør, han skal bygge system. Og så har han klart å bygge det beste systemet, så må han bygge struktur. Det er jo som denne beskyttelsesmuren. Så her har jo både Visa system. Det er jo det som kalles for eksempel i våpenindustrien, altså våpensystemet, det er jo attacking power. Men strukturen rundt det, alt rundt det, det er den der muren. Så Visa Mastercard har jo skrinet veldig godt på begge ting. Derfor så, i min verden, så putter de fort i den kategorien at det er en stjerne. Den stjerne, når du først har kommet opp på den stjerne i himmelen, så er det vanskelig å bli vippet av pinnen. Ja. Men de må oppføre seg. De må oppføre seg, ja. Hvis... er jo sånn at når marginene eller avkastningene begynner å gå ned, det er jo da man kan begynne å tvile på selskapene. For da ser det ut som, ok, nå begynner det å komme såpass mange konkurrenter. De må for eksempel dra ned prisen sin, de må gjøre noe med avgiftene, og da kan man begynne å se tegn til at, ok, kanskje storyen begynner å slutte. Men til den tiden så tenker jeg at det er ingen grunn til å tvile når tallene ser ut sånn her. Avkastningene går jo opp, faktisk. Marginene holder seg stabil i så mange år. Så per nå så ser det ingen... Og selvfølgelig krypto er jo en risiko, men
Nå er jo Visa veldig aktiv i krypto, og det er jo litt sånn, hvis du blir vel heller kjøpt opp, og så tar Visa det inn i sitt system, enn at du klarer å komme i morgen og si, Visa, ingen i verden trenger å bruke det. Bruk krypto i stedet. Men det handler om, hvis du skal liksom være en sånn disruptør, jeg kan jo si det, altså vi kommer jo fra en disruptør business, altså i Nordnet, men da må du ha, være god til å bygge systemet, og så skal du kun angripe de som bare har heftig struktur. Altså da kommer det til det på IT-kapabilitet og sånt noe. Så Visa og Mastercard, og dette er jo Buffett, det er jo typisk Buffett-selskapet. Han liker sånne, altså American Express blant annet, han liker også Mastercard, så dette skriner jo i denne Buffett-filosofien og disse selskapene. Så bra, da er det ditt favorittselskap, Roger, ikke uventet, så trekker du frem det her som et av dine kvalitetsselskaper. Ja, og det er sant at Berkshire, altså de fleste, Berkshire er egentlig forsikringsselskap. Det er det som er motoren i, det er kanskje ikke så mange som er klar over det, men det er jo egentlig motoren i Berkshire-systemet at de har klart hele tiden vokse i takt med verdensøkonomien, først og fremst, og litt til, fordi det er klart at du driver forsikringsselskap. Jeg er en av verdens største bilforsikrere, blant annet, men når de driver det, så får du tilgang på gratis penger. For det er en som driver forsikringsselskap, han får jo inn premiepengene fra kunden et år i forveien, og så er det bare om å gjøre å ha satt rett pris på dette og ha riktig kunde, sånn at ikke de krever mer enn det de har betalt inn. Og det har jo Berkshire vært ekstremt god på. Det er en som heter Ajit Jain i Berkshire-systemet, som blir en av sjefene etter Buffetts bortgang. Han driver denne businessen, så det er liksom kjernen. Så hvis du skal komme til kjernen til et selskap, det er forsikringsvirksomheten. Og så kommer på toppen av det at de har en enorm allokeringsevne. Så denne inntekten de får for forsikringsbiten, den allokerer de inn i veldig gode, altså det vi kaller kvalitetsselskapet. Og så tenker de som eiere, som de gjerne skal sitte på lang tid, da kommer vi tilbake til de i Berkshire i dag. Ja, de eier mye. Halvparten av verdien er jo en aksjeportefølje, hvor, som består av som er på rundt 300 milliarder dollar, og 40% av den, det er jo de sin eierandel i Apple, blant annet. Så dette, det er et konglomerat, men i bunn så er det et forsikringsselskap. Og jeg bare ser på, når du følger et selskap, jeg prøver å fotfølge et selskap som en organisme. Så hvis du som ser hvert år at de klarer å bygge bittegrann, det går av og til går det i motstrøm, men de klarer å bygge litt masse hver gang, de klarer å komme inn på den her stjernehimmelen som alle sikter seg inn på. Og da må du bygge system, det har Buffett hadde gjort. Jeg tror de har brukt de siste 20 årene, altså det ene er et system de bygger, men jeg tror de har brukt de siste 20 årene bare på å bygge strukturen rundt selskapet etter Buffett er død. Tenk det. Det er sånn de har, sånn mindset de har i det selskapet. Og da begynner du å snakke om at dette her er selskapet du kan være med på. For de vet hva de holder på med, og de drar selskapet i riktig retning og følger utviklingen i verden for øvrig. Så, bare for å si det, det er et forsikringsselskap, og jeg kaller det en cash cow. De betaler ikke pengene til aksjonærene i utbytte, men de reinvesteres i selskapet som blant annet Apple, og så kjøper de jo av og til tilbake egne aksjer, som de har gjort den senere tid. De er jo basically jo utbytte til aksjonærene. Altså et selskap nå som er viktig, det var det jeg sa innledningsvis, altså dette er regnet, hvis det er regnet at det er rundt 500 millioner selskaper i verden i dag med alle, så klassifiserer jeg Berkshire som topp 10-selskap. Så det vet Bjørn Erik, du vet at de kan ikke bli så veldig mye større. Så alt det handler om for deg, jeg vil bare like å se, jeg elsker strategi, så jeg vil like å se etter strategiske beslutninger, så jeg vil se at det selskapet klarer å utnytte det de har sterke på, de som styrker er financial strength, og så bygge selektivt på det som er veldig attraktivt, og så er det bare beholde posisjonen. For de har både gode systemer, attacking power, så er de god mot beskyttelsesevne, struktur, det har de, og så lenge de passer på og vil ikke holde det, så vil de være der oppe, topp 10-selskap, og da vil mye av kapitalen bli brukt tilbakekjøp av aksjer, og da vil aksjekursen også stige, så jeg tror ikke investoren da over tid vil komme veldig dårlig ut av å være aksjonær i sånn et selskap. Og så er det jo viktig et punkt der. Jeg har valgt å beskrive selskapene da fra et organismeståsted, og da er det viktig. Er du topp 10-selskap i verden? Apple er jo topp 1-selskap. Saudi Aramco er topp 1-selskap. Da er det en ting som er viktig. Det er det at det er humbleness is key.
Så du ønsker du har ledelse som uttaler seg med ydmykhet. Du ønsker ikke at han er kongen på høyen og sier at jeg er størst, best, jeg bestemmer. Så hvis jeg hadde som sett Buffett begynte å snakke de tonene, så ville jeg sagt det. Det her er starten på slutten. Så alt legger merke til når Buffett snakker, så er det ydmykhet i alt han gjør, og han kommer tilbake til det her. Når vi ansetter folk, hva er det vi ser til? Det har jeg lært deg, Bjørn Erik. Vi ser til tre ting, sant? Intelligens, energinivå. Men det er faktisk ikke det som er viktigst, det er integriteten. Sant? Har du en organisasjon bestående av folk med integritet og lysten til å vinne, så klarer du å opprettholde posisjonen din. Så Berkshire er jo helt åpenbart en av mine stjerner, men det er ikke et stjerne. Så det er, jeg klassifiserer det som et verdivekst, topp 10-selskap, men det er en cash cow, altså det betyr at de er overkneika, de kan ikke begynne plutselig å vokse kraftig igjen, for de er for store. Rett og slett. Siste fem år, hvis aksjekursen er også, siste fem år har den gitt en totalavkastning på 44%, som er da marginalt over S&P 500. Det var jo en periode her, lang periode, hvor både fem- og tiårsavkastninger til Berkshire Action lå under S&P 500-indeksen. Ja. Men nå har både fem- og tiårsavkastninger kommet over. Og vet du hvorfor? Jeg tror du Buffett er overrasket over det. Nei, men nei. Sant, ja. Siden oppstart så er jo avkastningen dobbelt så høy analysert som S&P. Jo, men det er greit, men det vi husker på det at det skjedde noen store strategiske endringer hvis du går kanskje 15-20 år tilbake i Berkshire. Når de begynte å bli så store, så har de jo begynt å tenke på at vi skal være en lender for last resort, for det er ikke så mange muligheter. Så skal vi være en trusted motpart, sånn at de er bygd. De er bygd for inflasjon, de er bygd for vinterstormer, de er bygd for elendige makroforhold. Og derfor så ser du at de outperformer all mass de siste året. Så hvem er best av investorene der ute i dag? Er det Halvorsen som er den virkelige stjerna på hedgefondfronten, eller er det Buffett? Det er Buffett. Berkshire-systemet har prestert veldig sterkt siste året, rett og slett. Ja, det er riktig. Mens Halvorsen, må jeg bare si, har jo imponerende trekker. Ja. Smarte gutter begge to. Ja. Men du, Arne, noen kommentarer til Berkshire? Jeg er jo naturligvis også veldig glad i Berkshire. Det er jo et fantastisk godt drevet selskap, som jeg mener er ganske misforstått. Det er jo veldig mange som skriver at Apple er en utrolig stor 40% av selskapet, som du sa. Det er 40% av equity-porteføljen, altså aksjeporteføljen. Mm. Det er ikke 40% av selskapet, så det er ikke så stor risiko. Nei, så det er akkurat halvparten i dag. Ja, det er akkurat halvparten, og da har du 40% av halvparten. Ja, så 20%. Og da må jeg bare skytte inn det. For i Berkshire-systemet, de som går litt dybden, så er det som det er noen pilarer det står på. Sant? Fordi halvparten av Berkshire er jo private i det selskapet. Altså hvor forsikringsbiten er kjernen. Men nå har faktisk Apple-aksjen, den er blitt inkorporert som en av grunnpilarene i Berkshire-systemet. Mm. Det betyr at Buffett ser ikke på det som en transaksjon eller bare en finansiell investering. Mm. Ja. Ja, det er vel 82 selskap, cirka private selskaper i Berkshire, cirka. Det er veldig mange private selskaper. Jeg skrev jo min master egentlig om denne type autonome selskap, hvor det han egentlig gjør, han er en rådgiver. Og så hvis de har lyst på råd og kapital, så går de til han. Mm. Men ellers så sier han bare, gjør det dere vil. Vi skal bistå, gjør dere det best mulig, og så kjør på. Men ja, så det er, og det, som du sa, den der forsikringsfloaten, hvor de bare får penger, og så kan de reinvestere før de må gjøre noe, og betale. Det er ikke mange selskap som har den type måte å drive business på. Det er helt fantastisk. Men så er det jo noe negativt, sånn som jeg ser det. Det er jo at jeg har en feeling at de har litt japansk mentalitet, litt sånn likt som Akio Morita, han som grunnla av Sony. Det er jo at overlevelse er prioritet nummer én, og så kommer kanskje aksjonæravkastning litt etterpå. Og det er liksom, man kan jo si ja og nei, men for Buffett er jo veldig på aksjonæravkastning, men overlevelse er utrolig viktig også for han. Fordi for mange investorer så er det jo det at Berkshire sliter jo pittelitt med å bruke pengene sine. De venter jo på den her elephant size deal, og det har de gjort i veldig mange år. Så man kan jo bli litt utålmodig, så for mitt syn, så hvis det her skal bli en enda mer populær aksje, eller på en måte, så tror jeg kanskje at de må begynne, hvis det blir for mye cash i businessen, begynne å betale ut pittelitt, mens man venter på den her store transaksjonen. Ja, og det er bare å endre retorikken, eller i kommentarintervju til Buffett, så jeg vil si at første gang registrerte endring i politikk, det er flere år tilbake, hvor han har sagt at selvfølgelig de kommer utbytte for oss hvis de ikke vi klarer det. Så jeg, at de er på ballen, og at det kommer utbytte i Berkshire på et tidspunkt, det er ikke jeg tvil om. Og da er du inne på, da vil de eventuelt løse det, at de ja, for til syvende og sist handler det om å allokere kapital.
Og når du er, husk, når du er der oppe, et topp 10-selskap, så er det begrenset. Verden er begrenset. Jeg vet ikke om det hjelper å flytte til Mars, men det tar så lang tid. Ikke vel? Men bare for å være litt fleipete. Ja, men det er definitivt. Du har jo i Kanada så har du et selskap som heter Constellation Software, som er drevet av Mark Leonard, som er, han blir jo kalt Kanadas invasjon av Warren Buffett, og de starter jo nettopp et separat venture capital fond innad i det svære selskapet som driver. Det er jo mange hundre, det er vel tusen til og med innad i det selskapet egentlig i Constellation. Så det kan jo på sikt enn at de må begynne å gjøre sånne ting også, og på en måte dele opp litt og skape noen små eventyrgreier, samtidig som det hele greia er insurance, egentlig. Ja. Ellers er jo fordelen en av styrkene, vi kan bruke litt ekstra tid på Berkshire, for det er så mye lærdom derifra. Mm. En av styrkene til det er at, for det første så er det jo få personer på hovedkontoret, de er rett over 30 stykk. Men det handler om at takhøyden er stor, folk får lov å prøve å feile. Så det har jo kommet inn det jeg kaller for to juniorforvaltere. De er jo godt voksne, men de også får lov å prøve å feile på samme måte som Buffett har gjort. Så Buffetts avkastning, han har levert 20% avkastning i snitt siden 1964 med Berkshire. Altså, det er på prøving og feiling og endring. Altså, det betyr ta lærdom av de feilene du har gjort. Så, og det er jo en sånn greie som for våre kunder, ser og lyttere, ta det med deg. Altså, rub your nose into mistakes. Det er en veldig god egenskap, og det gjør det i alle fall i Berkshire-systemet. Og så er det jo ikke sånn at alle de nye investeringene de siste 5 årene, det er jo ikke, det er jo ikke sånn at Warren har gjort alt det der. Han har jo de her Able og Ajit, som har gjort veldig mye av det. Så det at Warren eventuelt er sluttet å styre det her, så er det i gode hender. Det er ikke sånn at det er plutselig ingen som er der som backup, og man må begynne å tvile på backupen. Backupen er de beste i verden, de også. Sånn, ja. Tredje selskapet, det er Pepsi. Det er jo et selskap alle kjenner til. Hvorfor har du valgt det som et av dine favorittselskaper, Arne? Yes, nei, men Pepsi er jo delt markedsleder, i hvert fall innenfor det her drikkesegmentet, og så med Coca-Cola, og så driver de veldig mye på med snacks, og det er jo kanskje det som gjør de litt separat fra Coca-Cola også. De har en veldig diversifisert produktportefølje innenfor snacks og drikke. De er jo ikke bare Pepsi Max, men de er Jusen Tropicana, sportsdrikken Gatorade, og de har flere ledende snacksprodukter som Doritos i porteføljen, så det er mye større enn denne Pepsi Maxen som vi kanskje linket de opp til. Og det, altså, det er jo absolutt en av det verdens mest kjente merkevarer. Det synes jeg ikke man trenger å tvile på en gang. Det er en fantastisk verdi der. Og så drives de veldig godt med høy effektivitet innenfor logistikk og produksjon. De er veldig flinke på det. Og så er det jo sånn at de opererer jo et svært konsolidert marked hvor de største spillerne utgjør 70% av globalt volum. Så det betyr jo skalerbarhet og mulighet for å redusere kostnader mye bedre enn om konkurrent plutselig skulle prøve å gjøre det samme. Og de har hatt en gradvis økende EPS, altså inntjening per aksje over tid. De kjøper tilbake aksjer i god fart, og de gjør det på gode priser, i motsetning som sagt, til mange andre selskap. De har lite gjeld. Og så er det jo helt latterlig stabil. Salget falt minus 0,5 under finanskrisen. Det er, selv om aksjekursen gikk ned. Dette er defensiv. Ja, det er veldig defensiv. Ja. Men samtidig, du kan kalle det defensiv, men de har jo de siste 10 årene gitt en 178% avkastning, og de sitter 15. Så ja, når jeg sier defensiv, så bare for å presisere, så mener det at de står imot. De er jo antisykliske. De er antisykliske, og det er en god ting i disse dager. Det er en god ting, og det er for så vidt en god ting også når det går greit, fordi de har så mye ting å spille på. Det er jo derfor de har hatt 57 år med økende utbytte. Det er jo liksom hvem som har det. Det er veldig få selskap, og de øker jo også utbytte under finanskrisen, som på en måte er tegn på at vi, nå er det storm, men vi har veldig tro på vår drift. Dette kommer til å gå greit. De, nesten alle kutta utbytte, fordi, oi herregud, nå plutselig gikk renta opp, og nå sliter vi med gjelda våre så alt, men de her har full kontroll egentlig. Det er ikke noe, driften er god fortsatt, opp og ned. Totalavkastning på Pepsi-aksjen er 69% i dollar. Det er inkludert utbytter. Bare til informasjon, de avkastningstallene som vises på Nordnet-plattformen, det er uten utbytte, men på Infront, som er det analyseverktøyet som du kan betale litt for som Nordnet-kunde, så kan du velge en flik der, hvor du kan få avkastning inklusive utbytte. Og selskaper som gir mye utbytte, Pepsi, Equinor for eksempel, så er det vesentlig forskjell på den avkastningsgrafen med og uten utbytte. Ja, det er som flat graf eller en oppadgående graf. Ja, for det er jo sånn,
det må jeg huske var en av de første tingene jeg lærte. Totalavkastning er prisavkastning pluss utbytte. Absolutt. Og det er bare en sånn ting man ser seg litt blind av og til på, at det utbytte driver veldig mye av markedet. Og så, hva skjer videre med PepsiCo? Jo, de har investert veldig mye i seg selv, fordi de så at det var ikke nok investering for å internt da, egentlig. Så jeg tror jo på en måte hva kommer til å skje fremover, det at de begynner å vokse litt mer på inntektsnivå. Så det er liksom, det er ikke stopp nå. Og det er jo et tips. Nøkkelen er jo å investere mer i seg selv hele tiden. Og det er jo som enkeltindivider, så hele tiden tilegner seg kunnskap, rett og slett. Ja, ja. Roger, du har heller ikke Pepsi i porteføljen din. Nei, men noen ganger, her kommer jo, dette er jo som å mobbe Buffett litt. Altså, Buffett likte jo Pepsi bedre enn cola. Det var jo helt inntil han kjøpte cola på 80-tallet. Ja, ja. Og så er det jo sånn at det som er greia med Pepsi og cola, for den saks skyld, det er jo de er også, altså det er så mange andre business som er avhengige av å ha de sitt produkt i hylla. For eksempel på restaurant, eller om de skulle være på en kiosk, eller hva det er. Så det er helt ekstremt. Så da har dette her nettverket. Så vil jeg bare si at det som er utfordringer både for Coca-Cola og Pepsi, jeg må bare innrømme at jeg drikker utrolig mye cola. Det er ikke bra. Du skal ta vare på helse også, ikke vel? Så det er en avhengighetsgreie, helt åpenbart for mitt vedkommende. Sukker er heller ikke bra. Sånn at de har mye krefter som jobber imot dem på lang sikt. Du ser jo at disse, de har jobbet knallhardt for å ta hovedproduktet til å bli sukkerfritt. Mm. Så det er jo det som er greia. Så du skal se på et selskap, evner de å gjøre noe med et åpenbart problem? Det mener helt åpenbart Pepsi gjør, det mener jeg åpenbart Coca-Cola gjør. Så da skriner den at de legger i hvert fall innsats for å bli kvitt sukkerproblematikken. Ellers kan jeg jo bare si at hvis det er noen sånn forskjell på Pepsi og Cola, så tror jeg det går på at Coca-Cola, og nå taler jeg jo erfaring, når du drikker, hvis du drikker en liter med Coca-Cola eller en liter med Pepsi, altså metthetsfølelsen er forskjellig. Så du blir ikke like fort mett med Coca-Cola. Det betyr at en Pepsi, så det betyr at de har en fordel med at et restaurant tilbyr en cola. Så Coca-Cola kan ta høyere pris enn restaurant Coca-Cola, for da spiser de mer mat. Da begynner du å gå inn litt i materien. Så jeg vil si nøkkelen til Coca-Cola er det at selvfølgelig de har bygd opp brand og kommet ut, men de har en ting som er nesten umulig å gjennomtrenge. Metthetsfølelsen er veldig lav med å drikke cola kontra andre leskedrikker. Ja, men det, jeg skulle tro at det var mulig å fikse med å redusere karbondioksidmengden i Pepsi. Ja, synes, men Arne, da synes jeg du skal teste det. Men da endrer man smaken, og da blir folk veldig irritert, ja. Så jeg ser poenget. Ja. Jeg har aldri hørt før det. Nei, det var helt nytt for meg. Og du vet hva, du kommer aldri til å glemme det. For dette vi har lært oss å tenke bilder, du, Bjørn Eik. Så bra. Nei, men kult. Pepsi, jeg får trekke Coca-Cola i også. Men Coca-Cola er også børsnotert, ikke det? Jo da, og der Buffett er jo 10%, eller ja. De er jo største eier i. Og de har jo aldri rørt en aksje. Så jeg vet ikke, røffelig nå så får de like mye årlig utbytte som de faktisk ga for aksjene i sin tid. Men da er det jo viktig, altså da har jo Buffett vært veldig flink til å allokere de videre. Men vi husker på det, vi må arrestere Buffett da, han gjør store feil som investor, og innrømmer det gladelig. Med å allokere kapital. Men sånn er det for alle investorer, rett og slett. Men kunne du like gjerne valgt Coca-Cola her i stedet for Pepsi? Jeg liker jo veldig godt at de har denne porteføljen som er litt bredere, og så er vel egentlig, det er vel egentlig sånn at jeg tror avkastningen til cola har jo vært relativt mye lavere enn Pepsi, om jeg husker riktig også. Ja, og det er helt rett, for de er ikke sammenlignbar direkte, og det er jo fordi et produktspektret til Pepsi er jo så gigantisk i forhold. Så et litt mindre kjent selskap fra deg, Roger. Enphase Energy, det er et fornybar selskap fra USA. Ja, og bare hvis vi tar en kort beskrivelse. For det første så er det jo et veldig nytt selskap, og det er utgangspunktet en sånn farlig greie, det å være involvert i selskapet som er ny, så nye, altså det er tilbake fra 2006. Men det egentlig er, fra mitt ståsted, det er jo et selskap som opererer innen den solarindustrien. De laget sånne omformer, altså når du skal få strømmen, altså sola som går ned på et panel og inn i nettet. Det de opprører med. Men jeg vil bare se på selskapet hvor det utvikler seg. Det er det at de har vært utrolig heldige for alt innen solarindustrien. Det har blitt kommentert så mange milliarder av kroner og øre i den industrien, og det har gått i null.
jeg tror vi kan gå tilbake med for eksempel i alle fall BP på 90-tallet. De satset knallhardt, men det ble jo en fiasko, for de var for tidlig ute. Men nå er det så mange strømmer som går mot at fornybar energikilde, sol, er nøkkelen til syvende og sist. Og nå har liksom effektiviteten blitt så stor, og det er flere og flere faser solpaneler på taket. Så det er, har du et solpanel på taket, teknologien til din face, it's the name of the game. De er ledende. Og selv om de er dyrere, men de er ledende. Så frem til du hører at noen setter på et ekstra solpanel på taket, og vi går vel dit hen at alle får et solpanel på taket, vi har bestilt nå, det er et års ventetid nå på det solpanelet, ja. Vi har bestilt i Asker, ja, og da pusher du opp marginen til en face, ikke vel, og så blir vi alle happy, ikke vel. Men det som er viktig er at dette bare for å beskrive det som en organisme, det er jo en, det er en stjerne, de har kommet opp på den stjernehimmelen nå, og det er jo, de har brutt nødvendig barriere, og de har det vi kaller for en strong brand response, altså feelings, altså du har noe positivt med en face, ikke vel, for de er gode på marketing, men i alle fall, du finner en face varemerke i et ledd som gjør at du får billig strøm, eller at du får en annen type strøm. Og det kan du si, der er jo vi jo som disruptør i denne nettmeglerbransjen, vi er jo på den stjernehimmelen hvor du får en positiv feeling i stedet for en tradisjonell aktør, hvor egentlig bare alt handler om kvalitet. Det blir ikke noe mer enn det. Så der er de heldige, men de har jo, aksjekursene har jo gått, altså, de prises jo høyt på børsen. 17,000% avkastning de siste 5 år. Du, ja, har ikke vært avkastning, du har ikke vært aksjonær i hele 5-årsperioden. Nei, overhovedet ikke. Jeg vil si, og du må huske på det at når den, for å få med den avkastningen, så må, og det klarer du ikke som Buffett-fantast. Det klarer du ikke, og det er fordi at de er jo da i den kategorien som du kan kalle for et spørsmålstegn, question mark. Og kanskje de har vært i litt sånn denne virkelig døende business også, fordi at de har vært for tidlig ute. Så i Buffett-verden så er det basically umulig for meg å komme inn på sånne bunnivå. Så jeg vil, når de kommer på stjernehimmelen, så er det mer interessant for meg. Når kom du inn i aksjene? Kan det være... Kan det være et par år siden? Ja. Jeg vet ikke. Så dette, avkastningen min er jo bare en brøkdel av den som vises på skjermen her. Men poenget er at det er et selskap som jeg vil nå sitte på. Og håper og tror at de kan bare fortsette å bygge på det de allerede har. Og da må det være at de har den ledende teknologien for å bringe denne her energien fra sola på hustaket, inn i nettet, inn i batteriteknologien. For vi vet jo, det er jo det som er jo nøkkelen til Elon Musk. Og det kommer jo til å bli sånn at hvert hus kan sørge for sin egen energi til slutt. Så derfor så betyr det at det er mange tiår med vekstimpulser i denne businessen. Så får vi se, her kommer det konkurrenter, det kommer andre teknologier, men da får vi bare følge dem fra år til år og se hvordan det går. Men dette er en stjerne med positive utsikter. I dag er det et sånt topp 5000-selskap. Og det er ikke så verst. Det betyr at det bør være mulig å ta det et steg videre. Men da er du jo opptatt av at du må, selskapet da må være det vi kaller for strategisk ståsted. Jeg er opptatt av det, Bjørn Erik, og det er jo det at jeg vil vite at eieren i de som annonserer selskapet, de er som stay ahead of the curve. I dag må de bare investere. Nå går det veldig bra, men du må fortsette å investere. Du må ikke være redd, du må kommentere kapitalen som nå. Det er jo det samme Tesla gjør i utgangspunktet. Hvis ikke, så mister du posisjonen din. Så brutalt er det. Så dette er et selskap som må investere utrolig mye i årene som kommer, og så må de hele tiden bitte grann bedre på teknologien. Så dette er jo et fascinerende selskap, som overhovedet ikke Buffett ville kjøpt i tidlige stadier, og det ville ikke heller. Men nå føler jeg at en face er tingen. Så de er involvert i en megatrend. Arne, du eier ikke det selskapet her. Jeg er ikke selskapet, jeg har faktisk aldri hørt om det før jeg fikk vite at vi skulle prate om det her, men jeg har jo sjekket litt, og det ser jo utrolig interessant ut. Du har liksom sett Scatec Solar, som er det motsatte egentlig, hvor utrolig vanskelig, husker jeg prøvde å gjøre en analyse av det, og det er så komplisert at det er klin umulig å gjøre noen modeller av det. Så jeg vet ikke hvordan det egentlig ser ut sånn driftsmessig innad i selskapet. Forskjellen på det er at her er det, de er en teknologiutvikler. Ja. Det er jo ikke Scatec. Nei. Scatec er et utility-selskap, og du er jo bare avhengig av å være i gode regioner, og så blir det store investeringer for et selskap som Scatec. Ekstremt store investeringer, så du må ha løftevne med god kreditrating, og de har jo da Equinor som hovedeier, så det kan ikke sammenlignes. Nei. Men jeg har jo sett litt på det sånn, for det ser jo også, man kan jo ikke si at det her er et dårlig selskap når du ser på chartet her, og jeg dro frem tallene her at lønnsomheten var kjempedårlig for en stund siden, mange år siden, og så hadde det bare gått opp, og marginene går opp, og
veksten går opp, så det går ikke an å si at det her dårlig. Det har man notert med som spørsmålstegn, det var jo nummer en, for eksempel at så at aksjeandelen ble, gikk tre gangen cirka i 2018, at de tok ut, det ble veldig mange aksjer som ble utstedt, og det er jo lenge før den her kursen gikk opp da. Så da kan man jo lure på hvorfor gjorde ledelsen det? Hadde ikke den forstod de ikke at det her kom til å bli den trenden, for det har jo solgt ut på at det var mye lavere nivå enn de skulle ha gjort. Ja, og da er det begrepet som du må bruke, det der flaks og dyktighet og en kombinasjon av det. Altså her er det timing-effekten. Jeg bare tenker på BP som har vært i den solarindustrien og bare, de kaster kortene til slutt. Og det er jo bare, vi hadde jo REC i sin tid, sant? Altså, det kan være bra, men du er for tidlig ute, det er feil tidspunkt. Og men du må bare jobbe på. Selskapet har jo vært på konkursens rand, basically, og det er ikke så lett. Altså, allerede fra starten nesten. Ja. Så her er det en kombinasjon av flaks og dyktighet, tror jeg. Ja, og så jeg leste litt på Morningstar, og de mente jo for eksempel at Enphase har jo fått en no-moat rating, så at de ikke har konkurranse. Og, det, og for at Morningstar skal gi narrow-moat, altså at de har ikke wide, da, så er det rett og slett at Morningstar må mene at driften kommer til å fortsette på det her nivået 5-10 år frem i tid. Men det aner de ikke. Så det, i denne trekanten, som vi visste i sted, så er den ene siden estimerbarhet eller forecastability. Og derfor vil aldri det her aksjen være i mitt univers. Fordi at jeg kan ikke estimere hvor ligger de om 5 år. Ja. Sånn som jeg kan med Pepsi. Jeg vet at folk kommer til å drikke Pepsi Max om 5 år også. Og det er helt klart, altså det som er greia, det er systemet til en face som er nummer en. Moten, altså beskyttelsesevnen, det er jo den som er sårbar. Fordi at de har ikke bygd struktur rundt det, og de er bare helt startfast. Men nå er det viktig å lede an. For her er det jo egentlig bare endgame, det blir jo bare en eller to spillere som drar med alt. Mm. Kanskje det blir en kinesisk konkurrent, og det blir en face, eller det blir en helt ny en. Så derfor sier det at fra strategisk ståsted, så er avhengig en ting. De må investere og bygge på det de allerede har, og sørge for at ingen henter det inn igjen. Mm. Helt enig. Sant. Så er det ditt siste selskap, Arne. Det er Alphabet, eller mer kjent som Google. Mm. Ja, Alphabet er jo morselskapet til Google, og de dominerer jo online-søkemarkedet med ca. 80% andel. Jeg har skrevet at enten betaler man, eller så er man produktet, og det jeg mener at fra et privatpersonperspektiv, så er det jo sånn at selv om du ikke betaler for Google, så er man produktet ved at du gir dem informasjon, og det hjelper Google med å kalibrere algoritmene sine og dataflyten. Og jeg synes jo det er helt fantastisk egentlig at det er et verb som heter å Google. Det sier jo alt om hvor sterk de egentlig er. Og fra et bedriftskundeperspektiv, så har du egentlig to valg hvis du skal vise det til kunder. Det ene er at du kan betale sånn at du kommer høyt opp på Google med annonser. Det koster ganske mye. Jeg har jobbet mye med det her. Og så, ellers så kan du prøve å gjøre det via organisk, ved å skrive utrolig bra i blogginnlegg, og få det her som heter CEO, eller Search Engine Optimization, for å komme opp på det nivået. Så, men poenget her er jo at uansett hva man gjør, så er Google plassen hvor man prøver å bli sett. Og jeg tror det her kommer til å vare over lang, lang tid. Og så er det jo at Google, de rir jo en stor digitaliseringsbølge, ved at de tjener på at folk blir mer digital, får flere får mobil, flere får internett. Men det eneste jeg tror som kan skje i fremtiden, om ikke så lenge, det vi har sett med TikTok er jo at hvis du skal ha veldig konkret informasjon, for eksempel de beste plassene å spise i Stockholm, så tror jeg at Reels, som er Facebooks versjon, eller TikTok, kommer til å være plassen man går til, fordi at jeg har prøvd det selv, det tar mye tid, og YouTube det, og tar mye tid å lese artikler, men mye lettere å bare gå inn der, men samtidig det er et utrolig lite marked, og det er ikke noe problem for Google. Men hvis noen prøver å si det er en risiko, så tenker jeg, ja, det vil skje, men det gjør ingenting med inntjeningsevnen. Og så har du Google Cloud. Det vokser jo veldig godt, og det er et godt alternativ til Microsoft. Veldig kult at de allerede hoppet på den ballen. Og nå har jo nylig Google doblet prisene, og det er jo fordi at de ser at de kan gjøre det. Det er utrolig vanskelig for en kunde å gå bort fra Google og til Microsoft. Det er, liksom, det er så mye dokumenter og så mye ting, rammeverk, som du må endre. Og det er jo den her at når du først har kommet inn på det her Excel eller Google spreadsheet-nivået, gjør man det bare. Det er det her med moat og vollgrav og alt det her, switching cost som det heter egentlig. Og så eier de jo YouTube, som har vært en fenomenal investering, og det viser jo at de kan allokere kapitalen på en god måte. Og så har de en fin opsjon på det selvkjørende bilselskapet Waymo, som jeg synes er interessant, men per noe så legger jeg på en måte, jeg bare synes det er morsomt at de har det. Mm. Og så er det jo, ser man bare på nøkkeltallene, så synes jeg det er helt useriøst egentlig. Det er så bra, fordi du har en vekst som om du skal være en startup-selskap,
med en lønnsomhet på 20, over 25% på avkastning på investert kapital. Det var, jeg tror, jeg har aldri sett noe sånt her før, og jeg tror ikke det finnes noe selskap i verden. Apple er jo selvfølgelig, du kan jo snakke om at det, men det er jo på en måte en annen måte å drive business på da. Men det at du har såpass mye momentum i driften din, samtidig som det du gjør skaper så mye verdi, det gir ekstremt utslag på hva den her fremtidligere inntjeningsevnen kommer til å være. Og så, jeg vil jo bare si det siste, er jo det her med Meta. Jeg har jo vært, jeg var jo veldig glad i Meta, helt til de har gjort to ting. Det ene er jo at de gikk inn veldig i det her Metaverse, som for så vidt er veldig usikkert, men jeg aksepterte det. For jeg synes på den prisen, rundt den 180-200 per aksje, så er det liksom, da er det såpass billig i forhold til den her annonsedriften, som egentlig er fortsatt Meta sin drift. Men i det siste så har de vært veldig, veldig dårlige på tilbakekjøp. Alle tilbakekjøpene har stort sett vært på 300, og når de først falt til 180 eller 200, så sakta de farten og slutta å kjøpe aksjer. For meg så er det sånn, så det ble rett og slett at det gikk ut når premiumen på valuta, norske og USD gikk opp, fordi at per nå så synes ikke det er en grunn til at man skal ha tillit til ledelsen. Så de må først begynne å kjøpe aksjer i de neste kvartalene for at det skal føle at kapitalallokeringen er på plass. Her er det nødt til å skytte inn. Altså, dette her er, Buffett sier at dette er den største feilen han har gjort. Det er å ikke investere i Google eller noe alfabet. Og de hadde, han sa det, at de hadde all grunn til å investere det, for de hadde jo enorm kunnskap. Geico er jo en av, altså de betaler mye penger på, på markedsføring, eller på, og de begynte jo tidlig å bruke Google. Hvor de betalte ingenting for det. Så der fikk du en ekstrem vinn-vinn-relasjon. Så de hadde først kunnskap, men og hadde anledning til å være med i startfasen på Google, men det gjorde de ikke. Så de har jo selvfølgelig, og vi husker på det at Google er jo suksesshistorien. Altså søkemotoren til Google er jo suksesshistorien. Bak der, jeg vet ikke, husker du når vi gikk på skole, altså hva var det vi brukte? Var det Alta Vista. Og Fast hadde jo en. Ja, hvor er de henne, sant? Så du skjønner at det er toppen av is. Vi hører jo bare om suksess, men det er brent av mye investorkapital bak der. Hvis jeg skal si noe på alfabet, så er det jo sånn at hvis du ser på den geopolitiske risken i verden, så har jo Google, forretningsmålet til Google, den har jo et bein i hver leir. Mm. Og det er en issue. Veldig stor issue. Og det er litt av grunnen til at Microsoft og Apple, de har bevisst kun ett ben, eller begge benene i en leir. Og det er fordi de neste årene kan by på betydelig økt geopolitisk usikkerhet, og da kan Alphabet bli straffet. For det er klart at de leverer jo operativsystem til konkurrentene av Apple, til kinesiske selskaper? Ja, blant annet. Mm. Sant? Så det er en stor risk der. Og så er det jo viktig, sant? Det er jo ikke sammen om vi kunne hatt, hadde vi hatt, dette er jo topp 5, la det være sagt. Dette er topp 5-selskap. Jeg regner som topp 5-selskap. Apple er topp 1-selskap, ihop med Saudi Aramco. Så det er også helt her oppe. De har jo grunnen til at de har byttet navn, bare så husk på det. De gikk fra Google til Alphabet, det er jo fordi at de ønsker å bli et konglomerat, og de har de forbildene til Google eller til Alphabet-grunderne, det er Buffett. De ønsker å gjøre det til Berkshire Intech. Så det er derfor de har byttet navn til Alphabet. Og så får vi se hva de klarer å gjøre inn andre grener. Det, vet du hva, jeg er ikke i tvil om at de vil lykkes, for de har en posisjon, det skal mye til for at de mister den, men kanskje om noe så er det en geopolitisk risk. Og så får vi se hvordan det eventuelt uttatt seg, men det er jo ikke en realitet akkurat nå. Nei, jeg tror det blir bøter og alt mulig greier til begge, alle de største selskapene egentlig, men jeg tror ikke det gjør at driften stopper egentlig. Så jeg tror det er det som kommer til å skje, at de får litt bøter, det drar ned inntekten et par år, kvartal, og så er de tilbake igjen. Ja, vi håper det. Ja, vi får håpe det, men jeg lurer på, var det ikke i 2016 at Charlie sa at de skulle ha kjøpt Google? Jeg tror det var allerede da, så er det litt morsomt at det er jo der, og der, og likevel så... Ja, for dette er vel børsnotert i 2004, er det ikke det? Ja, det er det. Det står vel... Ja, og da 2004. Mener jeg at de hadde lov til å være med i starten, men det gikk de forbi. Ja. Og de sa vel noe det samme, at ikke de var med på Walmart.
Men er det ikke herlig å se de beste investorene, de bruker tid på å snakke om sine tabber? Mm. Og det, men derfor det er den underliggende, du blir bedre av det. Sånn. Ja, du må gjøre det. Avkastning siste fem år, totalavkastning 99%, som da er både høyere enn, altså over dobbelt av S&P 500-indeksen, og mer enn Nasdaq 100, som da er kanskje den mest relevante referanseindeksen for dette teknologiselskapet. Da skal vi til siste selskap i dag, og det er videogaming-selskapet Take-Two Interactive, Roger. Ja, gaming, det er jo gaming. En av mine favoritter, altså den, de er i hvert fall innenfor en megatrend. Take-Two er jo GTA, det er mange som kjenner, altså det, de har noen veldig store spill. Men, Grand Theft Auto. Ja, sant, men dette er et selskap som er faktisk helt der oppe på stjernehimmelen når det gjelder spillutvikler. Vi har Activision Blizzard som størst, men de er jo i oppkjøps altså mulig at de blir oppkjøpt av Microsoft. Kan godt være at Take-Two også blir oppkjøpt av en av de virkelig store gigantene som ønsker å diversifisere sin forretningsmodell. Men her er det, og det er litt viktig bare for å si, dette her er et sånn som jeg måler, eller jeg liker å putte selskapene kjapt i en bås. Dette er jo selskap som jeg har følt i mange år, men dette her er et large cap, et value growth selskap. Altså opp topp 10.000, sant? Så det er jo ikke stort i den der, på stjernehimmelen, så er ikke det stort, vil jeg si, når du er topp 10.000 selskap i verden. Og de er jo heldige for det at det de produkter de til syvende sist leverer, det er noe som gir engasjement, du får en god feeling, det er jo underholdning. Det er klart at disse spill, ulike spillene, det er jo groteske spill, ikke vel? Det er jo aldersgrense på de og sånt, men i alle fall så er de i en. Jeg vokste opp, det gjorde du også, Bjørn, at vi vokste opp med disse virkelig gamle spillene. Commodore og Atari. Jeg husker, vi ble jo kalt nerd, jeg ble jo kalt nerd, men jeg var jo en nerd, så det er greit nok. Det er godt mulig at du også var en nerd, men jeg husker mamma sa, kom vekk ifra det der, dere blir firkant i øynene, men da var det jo gaming, men nå er gamingindustrien blitt så stor og viktig, og så ligger det så mye latent i mitt hode, og i andre sitt hode også, så ligger det så mye latent retningsendringer for hele gamingindustrien. Så alt blir gamifisert. Så det betyr at det er mange ting som du antageligvis ikke har idé om hva de kommer til å drive med i fremtiden, så du bare blir overrasket. Og der er vi nå med gamingindustrien. Så det er ikke bare selve underholdningen med spill, men det er med hvordan du kan. Det ene var du er inne på, dette med metaverser, som egentlig Facebook, de kommenterer jo alt kapital for å åpne dører for spillere her. Ikke vel? Det er jo fantastisk å ha en desperat spiller som kommenterer alt. De lager en ny slagmark for spillselskap som Take-Two. Men jeg kan bare tenke, og det er derfor Microsoft, de er jo tungt i gaming. De kommer til å bli veldig store i gaming. Det har du, meg og deg, diskutert dem på kontoret lenge før oppkjøpet av Activision kom. Men de sier det. Tenk hvis for eksempel alt blir gamifisert. Hvis du, et eksempel, og dette er ikke nødvendigvis direkte mot Take-Two Interactive, men bare tenk deg at en av de dyreste prosessene for en arbeidsgiver, det er jo som å lære opp kunde. Så selve prosessen. Sant? Hvis du lærer opp en kunde og han forsvinner på, du bruker gjerne et par år på å lære opp en kunde, sant? Men hvis du kan få gamifisert hele den prosessen, og my god, det er vinn-vinn-relasjon. Ja, og lære opp nye medarbeidere, tenker du på, eller nye kunder? Nei, alle. Ja. Så gamifisering av alle prosesser, det er så mange, og det, sånn, så det er sånn, jeg snakker om gaming, sånn, så underholdning, det er det de har i dag, og de har faktisk gjort det godt på. Men det er så mange retninger de kan gå i. Jeg tror det er litt av grunnen for at Microsoft også vil være nummer en i dette spacet going forward. For Microsofts del så er det jo selvfølgelig cloud computing, det er jo second in line, altså etter Amazon. Mm. Og jeg vil tippe at Google Cloud er kanskje, er det nummer tre? Ja, jeg tror det er eller fire. Men, tre eller fire etter Apple, ja. For det jeg tenker når det gjelder gaming, og jeg er helt enig, det kommer til å bli så mye med onboardingsprosesser og alt der, i stedet for å drive og lage en mal hvor du skal lese TCA Word, så bare blir man satt inn i en situasjon, og så lærer man det. Men det man må huske på med Meta, som gjør den her, det sinnssyke grovarbeidet inne i det her VR-verden, som blir gamifisering, det er jo det her i en boka som står The Innovator's Dilemma, så er det jo at det er veldig skummelt å være den første som driver opp en helt ny bransje, fordi da bruker du veldig mye kostnader på å gjøre det. Og så kan konkurrentene, Jobs sa det, Morita sa det, at om ett år så kommer en annen og gjør akkurat det samme, når vi har brukt 10 år på å lage teknologi. Ja, men dilemmaet er at
at Mark Zuckerberg, han har ikke noe valg. Nei, nei, de må jo han bare gjøre sitter det. Der og du jobber med strategi. Vet du hva? Beklager. Du har nådd toppen med din forretningsmodell. Hva skal du gjøre? Mm. Skal du avvikle? Eller skal du bare liksom ta dette til maturity phase? Eller skal du også kommentere og være en banebryt? Så du må jo se det fra det perspektivet. Så hvis du tenker opp før det som jeg gjør, så er jeg ikke i tvil. Jeg hadde gjort akkurat som Mark Zuckerberg. Jeg hadde kommentert all masse på meta-universet. Og så får du bare stå i det. Så kanskje du har noen kvaliteter som gjør at du har et fortrinn. Men i alle fall, det er mange som kommer til å sko seg. Vi for eksempel i denne bransjen, disruptert denne her bransjen med nettmegling. Det er jo internett, basic, som ligger bak der. Så det er det som er fascinerende med denne. Og la deg ha sagt, det er topp 10.000 skap. Legg merke hva jeg sier. Det er et selskap som need to stay ahead of the curve. Men de må manage for earnings. Altså, de må være patience. Patience is key. Det betyr at du har kommet opp på stjernehimmelen, men likevel så er du i en jækla klam situasjon. Du må være patient. Og derfor så er ikke jeg veldig sånn, det kan godt være at det blir kjøpt opp, jeg vet ikke. Men hvis ikke du blir kjøpt opp, vær tålmodig. Alle må være tålmodige i et sånt type selskap. Gitt posisjonen de er i. Ja, for... Dette er noe annet enn en face. Dette er noe annet enn en face. Avkastningen de siste 5 år er ikke noe å rope hurra for. Det var 16% totalavkastning de siste 5 år. Det er vesentlig mindre enn det brede aksjemarkedet. Ja, absolutt. Og det er klart at hvis du ser, hvis du husker med covid, det tog jo helt av. Ja, det var jo en veldig bra avkastning en periode der, og så falt det veldig mye tilbake. Og nå kan jeg ta et eksempel, og det er akkurat det samme som skjedde i... Det er jo norsk havbruksnæring som jeg har følt i mange år. De har vært gode på en ting. Det er det at når det er dårlig markedsforhold, eller det skjer noe i verden, så klarer de å penetrere og øke sitt nedslagsfelt, kundegrunnlaget. Så det er klart at denne pandemien har jo da plutselig fått øyne... De har blitt synlige i pandemien. Så da betyr det i alle fall at de har økt sitt image, eller noe sånt. Ikke sant? Så at selv om aksjekursen har kommet ned, basically bare for det at, for at pandemien er jo over, folk kommer tilbake, nå er det inflasjonspress, folk må kutte noe i inntekter, de har blitt synlige for et vesentlig bredere marked. Så noen gang, tenk opp først som jeg gjør, det er no big issue for i min verden, og det vet du. Sant. Siste kommentar til selskapet, eller skal vi gå for landing? Absolutt. Jo, altså, jeg er jo en trofast GTA-fan, og jeg har jo ofte på soundtracket fra Vice City mens jeg sitter og jobber, så jeg er jo veldig glad i det de produserer, det her selskapet her. Og jeg tror jo suksessen, i hvert fall for GTA, kommer til å fortsette, fordi det er bare å rulle på nye produkter og nye releaser, og folk kjøper det. Og når det gjelder risiko her, så er det jo naturligvis at det har blitt veldig mye mer konkurranse i gamingmarkedet de siste 15 årene, så du må virkelig være on top of the game og hele tiden lansere de absolutt beste spillene. Det er ikke en one trick pony, men de må være veldig oppstå hele tiden på å virkelig lage gode spill og kontinuerlig reinvestere, sånn som vi har snakket om mange ganger, sånn at de virkelig lager det beste. Og så når man ser sånne her type grafer, så jeg vet ikke hvor mye vi skal gå inn på hvorfor det er så mye bevegelse, men jeg antar jo at sånne her type selskap har ganske mye inntekter som kommer til å komme i fremtiden. Ikke om et par eller to år, men om fremtiden. Og da betyr det jo at når renta går opp og ned... Jeg vil si faktisk ikke her. Og dette er klassifiseret som både value og growth. Ja. Og det betyr at de er i en posisjon hvor altså, alle forholdene gjør at du kan ikke være for aggressiv. Du må bare bygge og beskytte det du har, manage for earnings og ta tida til hjelp. Mm. Ja, men det var i hvert fall, når man snakket om vekst, det er jo bare, fordi det her er jo, grafen er jo denne vi ser på alle aksjer egentlig, at det gikk 100-200%, og så gikk det ned, og det er jo bare fordi at penger blir justert når renta går opp og ned, og de selskapene som har veldig mye penger langt frem i tid, er de som blir hardest rammet. For det er jo sånn, når man lager alt det her DCF og alt sånt her, så er det jo at mange av de selskapene som gikk på børs i Norge, var jo, de hadde ingen inntekt de 5 første årene. Men når de først skal begynne å tjene penger i 2030, da er det de blir skikkelig justert når renta går opp. Hvis du skal forklare det på en annen måte, så er det jo det begrepet med, altså ting kommer ikke som perler på en snor. Altså du må ha, altså inntekter som til Philip Fisher sier, altså det kommer ujevn mellomrom. Her er det jo som hele industrien, det er så mange positive mulighetsutfall, men det skjer ikke i morgen. Det skjer ikke over i morgen. Men du må være der, du må beskytte det du har og få inntjening på det du har. Og der er jo, mener jeg, etter mitt skjønn Take-Two, og ikke minst Activision Blizzard, som da er på vei til å bli kjøpt opp. Da skal vi gå inn for landing, men jeg har et siste spørsmål til slutt, Arne. Mm. Det er jo usikre og nervøse tider på børsene. Og har du redusert risikoen i porteføljen din det siste året, enten ved å gå over i rentepapirer, eller ved å gå og dreie porteføljer mot mer defensive selskaper?
Nej, alltså för min del så syns det ju att det är mindre risko nu än det var för ett år sedan. För jag tänker rätt och slett motsatt. När ting är väldigt dyrt, när räntan är lav, så är det otroligt mycket risiko. Nu är det så pass mycket problem i marknaden att priserna har gått ner. Och när priserna går ner så är det rätt och slett mindre risiko. Och så är det såklart väldigt mycket makroekonomiska ting. Men det är ju därför priserna är lav igen. Så för min del så syns jag det här det är helt fint marknad att vara i. Och jag syns ju hela poängen med min strategi är att du investerar i sällskap med höga marginer. Som betyder att de klarar inflation mycket, mycket bättre än de flesta. Det går inte kunk, de har lite gäll. Så det är liksom inte något problem där heller. Och de säljer produkter som vi stort sett tränger också i en recession. Som är väl bara 2 eller 4 kvartal med negativ BNP-växt. Det är liksom, det är ju inte så att världen går under. Det är bara att akkurat nu så är vi i en nedgående kurva så går man ju upp igen. Så för min del så är jag bekymrad med ju stort sett aldrig över makro. Jag lägger märke till det. Men det är inte något jag tänker på så mycket i min vardag. Och så jag skrev på Twitter i Q4 2021 att jag tar ner risken i påvänt av inflation. Och det jag kallar det här, eller sånt som det är väl det UK, försvaret i UK säger ju att proper planning and preparation prevents piss poor performance. Och jag är väldigt glad i det där att man må förbereda när ting ser bra ut och inte börja justera massa grejer när du sitter i det, för då det är det för sent. Så för min del så jag syns det här är en flott marked och jag är väl mer aggressiv nu egentligen än defensiv. Fordi det du ska være motsatt av børsen, egentlig. Mm. Og da er det veldig naturlig å runde av med det vi startet innledningsvis, hvor vi den fellesnevner her, altså kvalitet. Altså kvalitet og hva egentlig er reell verdi. Det er jo et selskap faktisk er best på noe, hvor de hele tiden klarer å fornye seg. Og prisen vi ser på børsen, den styres jo veldig sterkt av rente og klima og makroforhold. Men i det lange løp så satser vi vel på at verden består, gjør vi ikke det? Ja, de sier vel at det er optimisterne, ja, i hvert fall de som er veldig positive til verden som styrer. Ja. Og jeg tror at det aksjemarkedet har gang på gang vist, altså alle grafer, hvis du tar litt historikk, viser at det går oppover. Men det vil jo aldri være et år eller et 5 år hvor det ikke er noe problem. Vi har jo hatt finanskrise, oljekrise, brexit, vi har trade war med Kina, og nå har vi det her. Utrolig alvorlig, og det er jo ikke det, men det kommer et eller annet som man alltid kan bekymre seg for. Ja. Du gjør det. Så bra. Da sier tusen takk for at du kunne komme, Arne. Takk for at jeg ble invitert. Min spådom er neste gang du er, så skal ikke bli så veldig overrasket om du sitter som fondsforvalter, for jeg tror du har en fondsforvalter i magen. En liten i hvert fall, en i magen. Så bra. Takk til deg, Roger. Yes. Takk til alle som hørte på og så på, så høres vi igjen om en uke.